noe dum tanke det. Uansett så Gorciadoro klar. Og det han med Saudi AMG. Han sto jo her sammen med oss for 2,5 timer siden og sa at vi tror vi vinner løpet. Nå han klar. 2,4 millioner har hoppet allerede kjent. Og for noen hopper hun skal møte da. Spente vi på Miss Pepper, Rune Flaskerud. Han også spådde jo at det kunne bli ny rekord for sitt oppdrett og sin hest. 9 hester på vei opp bak bilen i Holtan gårds hoppelite. V75s tredje avdeling. Det kjøres nummer 2 Tysons er lynrask 5 Miss Pepper kommer der ute. 4 Nelson Bright Eagle er imellom. 4 Nelson Bright Eagle dundrer til tet. Her kommer 5 Miss Pepper og på siden i lederryggen 2 Tysons. Det er Saudi AMG med som fjerde femte. En ID Excellent tredje innvendig. Det 5 Miss Pepper ser ut til å få lov til å overta fra 4 Nelson Bright Eagle 3. Saudi AMG rigger seg til, klar til å angripe 5 Miss Pepper direkte. 5 Miss Pepper opp til første 500 meter, og vi setter den til 1.07,2. Det et vanvittig tempo. Her kommer 3 Saudi AMG. Kaster seg over 5 Miss Pepper. 5 Miss Pepper tar imot med varme servetter. 5 Miss Pepper 3 Saudi AMG, og de kjører 1.06,7 står det på klokka. 3 Saudi AMG bare presser på 5 Miss Pepper her i tet. Midtveis i løpet nummer 3 Saudi AMG. 5 Miss Pepper med som tredje. 4 Nelson Bright Eagle, så 2 Tysansa, deretter 1 ID Excellent på innerspor. I annen spor nummer 9 Gabi Kivspor. 1000 meter, hold i hatten, 08,1. Det det råeste tempo vi har sett i Jarlsbergbanens historie. 3 Saudi AMG kan stå for en av tidenes prestasjoner. Det går litt saktere nå, men hun har en par lengder til 5 Miss Pepper. Opp på siden av Miss Pepper kommer 9 Gabi Kivspor, men har rykker hun unna. 3 Saudi AMG. Fantastico! 3 Saudi AMG! Fantastico! Bravissimo! 3 Saudi AMG! Alessandro Gocciadoro! Saudi AMG! Og der får vi ny banerekord på Jarlsberg. Saudi AMG den raskeste noensinne på Jarlsberg travbane når hun traver 9-2. Riktig nok uoffisielt, men den gamle står på 9-8. Og for en innsats vi får se av denne hoppa. Jeg klarer nesten ikke å si noe, ja. Nå står håret på armene mine. Altså, jeg helt skjelven etter det jeg fikk se her nå nettopp. Han bare klemte til, og han har proppa igjen i øra. Han kunne jo kjørt under 9 her, Gocciadoro, hvis han hadde klemt til 9-2. Alessandro Gocciadoro, for en oppvisning vi får se. Han bare klinker